Den som er begeistret for praktisk virksomhet uten noen vitenskapelig fundament, er som en los på et skip uten ror og kompass, og vet aldri hvor det bærer hen. Praksis må alltid tuftes grundig på kunnskap om teorien, sa Leonardo da Vinci allerede på 1400-tallet. I dag kaller vi det å arbeide kunnskapsbasert eller kunnskapsbasert praksis. Som du har lært i vitenskapsteorien har det vært mange teoretiske strømninger og tanker siden den gang om hvordan sann kunnskap oppstår. Radiografi er en relativt ny profesjon. I sin tidlige fase var profesjonen mest opptatt av praksisnære og pasientrelaterte aktiviteter, og man utviklet kompetansen ut fra en mer mestersvenn-tenkning. Siden radiografiprofesjonens fødsel har samfunnet endret seg gjennom blant annet en eventyrlig teknologisk utvikling. Utdanningssystemet ga etter hvert muligheten for å bygge på profesjonskompetansen med større formalkompetanse gjennom videreutdanninger, mastergrader og etter hvert doktorgrader. Gjennom utdanningssystemet fikk etter hvert forskningen større innpass i den kliniske hverdagen, og begrepet avansert klinisk praksis ble introdusert. Et viktig mål med dette emnet er at du skal få innsikt i og erfaringer med å bruke kunnskapsbasert praksis for å løse faglige problemstillinger i din kliniske hverdag. Vi skal nå ta en titt på emneinnholdet i Blackboard. Under emneinnhold i Blackboard så finner du konkrete læringsutbytter, det vil si forventede kunnskaper, ferdigheter og generell kompetanse som du skal tilegne deg etter å ha gjennomført og bestått eksamen. Her ser du at emnet er bygd opp av 5 leksjoner. I første leksjon skal du bli kjent med forskningsprosessens ulike deler og med spesiell vekt på utarbeidelse av problemstilling og forskningsspørsmål. Andre leksjon omhandler informasjonskompetanse. Her skal du lære å innhente relevant vitenskapelig litteratur og anvende søkekilder, søkeprosedyrer og forholde deg kritisk til informasjonskilder. I tredje leksjon skal du få kjennskap til ulike forskningsdesign og noen vitenskapelige metoder for datainnsamling. I fjerde leksjon skal du lære hvordan man kan vurdere kvalitet på forskning. Og i femte leksjon skal du bli bedre kjent med begrepet kunnskapsbasert praksis. Leksjonene kan ha ulikt omfang og arbeidsmengde, men dette vil bli nærmere spesifisert ved starten av hver leksjon. Emnet inneholder også 3 arbeidskrav som du må ha utført og fått godkjent før du kan ta eksamen. Spesifikt innhold på arbeidskravene vil publiseres ved oppstart av første tilhørende leksjon. Her ser du en skjematisk oversikt når de ulike leksjonene åpnes og når arbeidskravene skal leveres inn. Så da gjenstår det bare for meg å ønske deg lykke til med studiet.